for dette er jo ikke første videoen jeg legger ut. Jeg har tross alt lagt ut en tidligere. Jeg er jo som sagt helt grønn på dette her med YouTube. Men er det noen ting jeg har fått med meg som er viktig, så er det at dere må subscribe eller abonnere, slik at dere får varsler hver gang jeg legger ut en ny video. Og det kan man jo ikke gå glipp av. Og nå i starten, i og med at vi er i disse spesielle koronatider, så vil det være me, myself and I, og det får dere bare holde ut med. Men jeg har fått inn så ekstremt mange forslag fra dere om hva dere kan tenke dere at jeg skal snakke om på den YouTube-kanalen, og hva slags gjester dere kunne tenke at jeg skal ha med oss videre. Så alt dette her, det kommer, men akkurat nå så må vi bare ta en dag av gangen. Før jeg starter så må jeg bare si, jeg postet et innlegg på Instagram om denne fittefisen, altså denne berømte fittefisen, og ikke den som kommer når man har sex som et resultat av vakuum, eller etter man har sex, når penis skal trekke seg ut og det kommer en lyd der, men denne fisen som er produsert i tarmene, og som finner sin vei ut av anus og et stramt rumpehull, men som tar da denne omveien via mellomkjøttet, altså skrukken, og kryper opp mellom kjønnsleppene og bobler i sånn hilende følelse. Den type fis. Og til de av dere, de damene der ute som sier at nei, en slik fittefis har de aldri opplevd, eller som sier æsj, dere ljuger, alle sammen opplevde det, og har dere ikke opplevd det, så kommer dere til å oppleve det. For den fisen her, boblefisen, den skal ikke kimse av den. Anyways, som ungdom, som ung jente, som jeg husker jeg reagerte voldsomt på mange ting når det kom til porno blant annet. Jeg likte ikke at partneren min så på det, jeg følte meg veldig lite attraktiv når jeg skulle ha sex med min partner. Følte at jeg var jo langt, altså kompleksene for kropp og utseende, det startet relativt tidlig. Og jeg merket også hvordan gutta kommenterte liksom når de så fine damer og så. Jeg synes bare at det var så ubehagelig å sitte og høre på at gutta skulle sitte og prate med kjæresten min og foran meg om at damene de så på TV var så jævla fine. Faen så opptatt dere mannfolk er av hvordan damene ser ut da. Hele tiden. Sånn, og nei, dere må ikke ha for mye sminke, og dere må ikke kle for dere for sånn. Gutta liker det naturlig, gutta liker det pent, og ikke overdriv, og ikke ditt, og ikke datt. Men samtidig så satt de jo og kommenterte nøyaktig de damene vi ble fortalt at gutta helst ikke ville at vi skulle være. Dette her henger jo ikke på greip. Når pornoen kom inn i bildet og begynte å se, så sitter fortsatt gutta og gjør narr da, av andre unge jenter som enten har tatt Restylane eller silikon, eller hva det nå skulle være, og bare for faen det ser så støkt ut, det ser så falskt ut, og det blir for mye, det er for mye sminke, det er for mye ditt, det er for mye datt. Slapp av, Islim, du er kjempedeilig. Disse overfladiske babesa der borte, de ser helt jævlig ut, de er så, og det er ikke noe pent, og det var proppet i seg så mye greier, og fake nail, fake tår, fake vipper og sånne type ting, og så var det litt godt å høre, men samtidig så snur de jo ryggen til, og så ser de på porno og runker seg gul og blå til akkurat de damene som de har sagt at er støgge. Jeg skjønner ingenting. Pornoen for meg, det har blitt veldig anstrengt, for jeg har sett på porno masse porno opp gjennom tiden, men jeg har aldri likt å gjøre det med partner, og jeg har alltid hatt en tanke om at hvis partneren min ser på porno, så vil jeg ikke vite hva det er han ser på. Og da ble det en sånn greie, når mine kjærester da skulle se på porno, så måtte de slette alle spor, ikke sant? De vil ikke vise hva de har vært inne på, for man har jo rett til et privatliv. Og hvis jeg da så på telefonen deres at, oi shit, der har du sett på noe, og så reagerte jeg ved å bli såret og lei meg, og da reagerer jeg ved sinne, så var det sånn, å fy faen, du bryter grensene, og vi har rett til et privatliv, og hele biten, og det er jo så riktig. Men så tenker jeg at hvorfor gjør man ting i et forhold som man er nødt til å skjule for partneren sin? Etter å ha studert det jeg har studert, og etter å ha gått i livets harde skole, og etter å ha pratet med utallige kvinner der ute, både som klienter og via mine sosiale medier, så er det så mange som bare aksepterer at partneren for eksempel ser på porno, fordi at det de vil ikke bli sett på som hun kjipe dama. De liker det egentlig ikke. De får noen vonde følelser av det. Men de sier ingenting fordi at det er på en måte blitt sånn der sosialt akseptert at porno er noe vi skal se på. Og det er nesten blitt som en sånn menneskerett. At alle ser jo faen meg på porno. Så hvis du som dame eller som mann reagerer på partners bruk av porno og ikke liker det, så er det deg det er noe gærent med.
Og den holdningen der, den synes jeg er så jævlig ræva! For det er ikke noe gærent med vi som reagerer på at partneren ser på porno. Det er noe gærent med de menneskene som ikke klarer å sette seg inn i et annet menneskers følelsesliv og prøve å forstå hvorfor partneren din reagerer som det den gjør. Det handler ikke om at jeg, eller de der ute som ikke liker porno, har et enormt kontrollbehov som er sykelig sjalu, eller som bare er helt syk og huet sitt. Det handler om så mye mer dype ting. Og med mindre du ikke er villig til å sette deg inn i ditt partners følelsesliv, og sette deg inn i hva porno faktisk gjør, og hvordan porno påvirker oss mennesker, er det du det er noe gærent med, mener jeg da. Man skal ikke skamme seg over å se på porno, for porno kan bidra til veldig mye fint, og ha bidratt til veldig mye fint. Men det er ikke til å legge under en stol at pornoen som blir laget i dag, altså denne mainstream pornoen, den er skadelig. Og den påvirker oss mer enn det vi ønsker å tro. Jeg kan jo bare snakke på egne vegne, men jeg selv ble veldig opptatt av hvordan jeg så ut under akten med kjæresten mine, og også i voksen alder, også med Tom. Hvordan så jeg ut? Hvordan hørtes jeg ut? Kunne ikke ha lys sånn, ville dekke meg til, og i noen stillinger så måtte jeg legge armene litt sånn over kryss, for da fikk jeg presset puppene opp sånn, samtidig som jeg fikk skjult valkene. Altså, jeg ble en fuckings posør i senga. Jeg var mer opptatt av hvordan jeg så ut, og hvordan jeg ble oppfattet i senga, enn faktisk å være til stede her i nuet. Og dette er pornografiens påvirkningskraft. Og jeg er fullstendig klar over at det finnes de mennesker der ute som, altså, som ikke kunne bryte seg mindre om partneren så på porno. Good for you, da er ikke denne videoen rettet mot dere i det hele tatt. Denne her er rettet mot de gutta der ute som ikke respekterer jenta sine følelser rundt porno. Og så er den rettet til jentene der ute som føler at de bare må godta at partner ser på porno. Og da lurer jeg på, er porno virkelig så viktig for livet og seksuallivet ditt, at du er villig til å eventuelt miste det du er aller mest glad i? Og greia er bare at gutta, de mister jo ikke kjæresten sin, fordi at jenter sitter der ute og føler at det er ikke god nok grunn. Jeg kan jo ikke dra fra, jeg kan ikke gjøre det slutt, eller jeg har ikke rett til å bli sint, jeg har ikke rett til å bli sur, eller bli såret fordi at partneren min ser på porno. Alle ser på porno. Og så er greia bare at, hvorfor skal du ikke ha rett til det? Hvorfor er man ikke bare ærlig fra starten av? Hadde Tom sagt til meg i starten av, vet du hva, at porno, det er så viktig for meg. Altså, hvis ikke jeg får lov til å ta meg en runk en gang om dagen til porno, og da kan ikke vi være for. Da hadde jeg sagt at, vet du hva, det synes ikke jeg er noe særlig, for at jeg føler meg så lite verdt. Jeg føler meg virkelig så lite verdt, og jeg føler meg så lite attraktiv, og jeg føler meg så lite sexy. Fordi at jeg klarer ikke å tenke på noe annet enn hvordan jeg ser ut når vi har sex. Jeg vil at jeg skal være den eneste kvinnen i ditt liv når vi har sex. Ikke prater om de tingene da. Dette her ruller opp kanskje etter 3-4 år uti at det på en måte begynner å bli et problem. Du skjønner gutta ingenting. Fy faen, her har jeg gått i alle år, og så plutselig skal du reagere på det. Men det er ikke noe plutselig. Vi har gått inne med det ganske lenge. Men man har ikke turt å snakke om det. Fordi alle sammen sier at det er noe galt med meg som reagerer på det. Og flere damer tør jo nå å si ifra om hvor grensene går, og også gutter, også flere mennesker generelt tør å si ifra om disse tingene, som er veldig upopulære meninger, og det er veldig upopulært å si at jeg synes at porno er dritt. Og spesielt som seksolog, så er det veldig upopulært. Jeg har skrevet en hovedoppgave om pornografiens negative påvirkningskraft. Den skal jeg ta med dere inn i, sånn at dere får enda mer forståelse. Det handler ikke om følelsene kvinner sitter igjen med etter eller rundt dette pornogrammet. Det handler om den dirty businessen som pornobransjen faktisk er, og hvor mange offre som eksisterer i denne bransjen. Det er jo en helt annen, altså det blir ikke bare en YouTube-film, det blir en hel YouTube-serie, det burde bli en jævla dokumentar, spør du meg. For der er det mye nasty shit. Jeg gråter mye under denne hovedoppgaveskrivningen. Det jeg vil frem til, det er det at hvis partneren din reagerer på noe som gjør at hun får dårlig selvfølelse, eller han får dårlig selvfølelse, dårlig selvtillit, og det plager, så lytt til partneren din. Og det er en stor forskjell mellom sykelig sjalu og det å kjenne på denne vonde følelsen av å ikke føle seg verdifull nok. Snakk om det, vær åpne om det, og ha forståelse for hverandre. Og folk, de blir sinte, folk blir provoserte når jeg snakker om dette her, og jeg vet ikke, kanskje det er et eller annet med at man setter denne machokulturen litt på prøve. At, jeg vet ikke, man er kanskje redd for at man skal få sterke kvinner som
sier ifra hvor grensene går, og da rokker det jo litt ved denne behagelige livsstilen veldig mange menn har, så jeg skjønner jo det. For la oss være ærlige, altså, samfunnet vi lever i, det er jo mer tilrettelagt for mannen. Det er mye mer chill, tenker jeg, å være mann, til og med i 2020, enn det er å være kvinne. Så mye mer tilrettelagt ting er liksom, det blir som en porno laget av menn for menn. Mange og mye av samfunnets holdninger og verdier bygger fortsatt på liksom disse gamle holdningene da, og dette kvinnesynet som ligger så forankret i oss, og så tror vi at vi er så moderne i 2020, og så ser vi at er vi egentlig det? For er det virkelig et moderne tankesett? Er det virkelig så sjukt moderne? Hvis du som mann tenker at da ingen skal faen meg fortelle meg hvordan jeg skal leve mitt liv, så hvis jeg har lyst til å se på porno, selv om damen min begynner å grine av det, så gjør jeg det. Og ikke en jævla kjæring skal fortelle meg annerledes. Tenker jeg det er jo egentlig jævla størselig og jævla patetisk. In the end så er jo det aller, aller viktigste å ha en god kommunikasjon med partneren sin. Og det er hverken snilt eller kult å drite i partners følelser bare fordi resten av gutta eller resten av guttegjengen har det sånn og sånn i parforholdet sitt. Eller fordi vi som samfunn tenker at det er helt innenfor, og hvis dama de ikke liker det, så er det hun det er noe gærent med. Vi må slutte å sammenligne oss med andre mennesker, andre par og hvordan folk lever sin liv. Og se den partneren som står oss nærmest og som du har tettest inn på deg. Det er det som betyr noe. Ja, nå må jeg bare kutte ut her, for nå er det unger som flyr histen og pisten, og det er hjemmekontor og korona og... Ja, gudene vet hva. Uansett, tusen takk for at du så på denne videoen, og husk å abonnere på kanalen min, og legge inn en kommentar hvis det er noen temaer dere spesielt ønsker at jeg skal ta. Så ønsker jeg dere en god dag, og en sexy uke, sexy helg, uansett hvor du er i verden. Peace and love.